Velkommen til Økonominyhetene. Hedgefondforvalter Nikolai Astrup øker i aksjer. Vi har intervju med han senere i sendingen. Vi får også tekniske analyser, og vi får oppdatering på oppdrettssektoren og oddstips. Men aller først så skal vi til Oslo Børs. Og Trygve, der har det vært dramatikk i dag. Ja, det har vært ganske kraftig utslag for noen selskaper, basert på ganske spennende ting. Men markedet generelt er jo nesten flatt, altså i Europa er det helt flatt, ingen endringer, og på Oslo Børs så er jo hovedindeksen ned bare 0,1%. Altså markedet er flatt, det er uspennende, det er litt sånn som i USA i går også. Men vi har hatt da for enkeltselskaper, så vi har hatt det vi kaller ganske dramatiske ting. Skal ta det positive først, altså flyselskapet Norwegian er opp 5-6%, og det er all time high på 195-196 kroner. Og det skyldes, for det første er det et veldig sug, altså folk tror at Norwegian gjør det bra, at Bjørn Kjos er en god leder, og at de er veldig aggressive, og at de skal drive utlandsruter til lave kostnader og være flinke. Og i fjerde kvartal, som alltid er et dårlig kvartal for flyselskaper, det er ikke den store feriesesongen, ikke sant? Og, så det er liksom alltid litt negativt der. De kom da med et lite overskudd på et par av 20 millioner kroner, i motsetning til da flere hundre millioner minus normalt, historisk sett. Og det synes markedet var helt strålende, og har da sendt aksjekursen opp til all time high, som er veldig positivt og veldig morsomt. Og morsomt for Norwegian og morsomt for Bjørn Kjos. Han er jo, han eier av selskapet, jeg er ikke sikker, men... En bra porsjon, ja. Ja, om han eier 20% eller 10%, det er ikke sikker, eller 30%, det er ikke sikker på. Men i alle fall så for aksjonærene, og alle de som har sagt da at vi tror på Norwegian, vi tror på Kjos, de har fått fullt betalt i dag. Så det er veldig positivt, og på en måte synes jeg da er vinneren i markedet med en 6% oppgang, basert på at tallene er gode i fjerde kvartal, og at vi kom ut av året, jeg er ikke helt sikker på hvor mye det var, men de kom ut av året med en halv milliard kroner i overskudd eller sånn da. Og det var ganske bra. Og det var ikke mange som trodde det for noen år siden. På den motsatte siden så har vi oljeserviceselskapet Aker Solutions, som vi snakket om i går, og som vår gjest da forklarte litt om hvordan chartet så ut, og hvordan det kunne gå, og hvor man kunne bli redd. Og det ble en fryktelig utvikling. Kursen har falt da 12%, det er et kjempestort selskap. Det er kontrollert av Røkke, det er altså typisk Røkke-selskap, har en god toppsjef, men altså, der er åpenbart veldig mye gått galt. Har de solgt seg for billig, rett og slett? Nei, altså, ja, men, altså, for det første så renner ordremassen inn. De får over 1 milliard nye ordre hver uke, og det er jo imponerende. Men det som har skjedd er at salget har økt kraftig, jeg har ikke prosenttallet da, men jeg sier at det har økt fra 5, 6, 30 milliarder kroner til noen av 40 milliarder kroner. Det er en kraftig vekst på salgssiden eller på inntektssiden. Men resultatet er halvert. Det har gått altså fra, nå bare tar jeg grove tall da, altså fra 4 milliarder overskudd til 2 milliarder overskudd, for å si det enkelt. Og det tror jeg markedet blir skikkelig sjokket over. At på en måte man kunne ha den kraftige veksten. Man skulle tro, jeg har jo nevnt her et par programmer tidligere, at de får så store ordremasser. Og man skulle tro da at de var flinkere og flinkere til å regne, at de ikke tok dårlige ordre, ikke sant? Ikke dårlig business, men var de selektive og tok de oppdragene da, innen oljeservice, hvor man tjener mest mulig penger. Men det har de åpenbart ikke gjort. Ellers har de hatt noen store ekstraordinære tap som vi ikke har blitt kjent med. Så jeg har sett at altså, når de kommer ut med et overskudd da, på ja, litt over 2 milliarder kroner, så er det en fortjenestemargin på... Ja, 5% eller et par prosent eller sånn, og det er ingenting. Er dette kostnadspresset i Nordsjøen som begynner å bite på dem, tror du? Vi har jo fått mange varsler ja, tidligere om at kanskje, det er veldig dyrt i Norge. Kanskje et eksempel på at det er dyrt å produsere og dyrt å lave, og kanskje da mange ansatte der er kostbare, og det er mulig. Og at da, men det kan også være at konkurransen har vært tøff noen steder, og at de da ikke har liksom... De har ikke fått de kontrakter de burde ha, ikke sant? Og tatt de ikke skulle ha, og så videre. Slik at, men når overskudd halveres, og omsetningen øker så kraftig, så er det noe galt. Og markedet synes at dette var veldig, veldig ille, og sendte da aksjen ned 12%, 11%, og da tror jeg det tar en stund, og jeg tror det har vært omsatt aksjer for en halv milliard kroner, så er det masse her som har pøst ut aksjer, og fordi de har pøst ut samtidig, så har da aksjen gått rett i kjelleren. På høyt volym. På høyt volym og rett i kjelleren, og det skal ganske mye til å bygge opp den goodwillen eller forståelsen i markedet om at det er et bra drevet selskap, at de gjør de riktige tingene. Dette er et helt sentralt selskap innen oljeservice som også skal ha og har store oppdrag på norsk sokkel. Så det var på en måte veldig negativt. Og nå er det Røkke som kontrollerer, han kan glede seg over i dag at det norske oljeselskap som driver og leter etter olje og oljeforekomster, de driver ikke produksjon enda. Den aksjen er opp 6% da.
men så får da Røkke fordi han kontrollerer Aker Solutions, så får han en dobbelt smell, fordi at Aker, som er hans holdingsselskap, som er også børsnotert, det har falt 4-5% i dag, eller 4%, nettopp fordi at Aker Solutions er blitt så mye mindre verdt, ikke sant? Så her henger det sammen. Så hvis Aker Solutions tjener mye penger, og kursen går opp der, så smitter det over på Aker, og Aker kursen går. Og Kjell Inge Røkke er en lykkeligere mann, og i dag så har han fått litt glede på oljeselskapet sitt, det norske, som han eier halvparten av. Og så har han fått en kjempesmell på Aker Solutions og holdingsselskapet Aker. Dårlig dag. Absolutt. Men i går, du var på middag i går. Jeg var på middag i Norges Bank i går, ja. Og der kom Olsen, han var forsiktig med regjeringen i år, la jeg merke til. Men hva var det mest spennende han sa? Ja, men i fjor så gjorde han noe som ingen sentralbanksjef har gjort før han. Han kom med et sånt politisk råd, at man skulle da endre handlingsreglene og bruke mindre penger og sånn, og den går kortet ut på det at man skal bruke realavkastningen i oljefondet, og den har man beregnet til 4%, de har aldri klart det da, men han foreslår 3%. Og da vi kom til takk for maten-talen i fjor, så var det Jens Stoltenberg som holdt den takk for maten-talen. Og han tok og banket opp Olsen, altså vispet han ganske kraftig. Og det var sensasjonelt egentlig, men han gjorde det på en utrolig morsom måte. Stoltenberg spilte på hele sitt register og var råmorsom, men han klarte da under middagen å legge da Øystein Olsens forslag død. Det er ganske godt gjort. Men Stoltenberg er statsminister, og han forsøkte seg på en liten politisk finte, og det var dødt fra samme øyeblikk, og det skyldes at det var Stoltenberg som i sin tid lavet handlingsregelen sammen med Olsen. Ja, det er en morsom historie. Det forsøkte han ikke i år, men han kom da med det som sentralbanksjefen skal gjøre, med advarsler, mante til måtehold, være forsiktig, og vi skulle ikke tro i Norge det at Norge ville være lykkelig i resten av tiden vår, og kanskje et par titals år til, så ville det kanskje være bra her, men så ville det gå nedover. Et par titals år er jo ganske greit. Ja, jeg synes det var, han sa, et par titals år kan det kanskje gå bra i Norge og sånn, på grunn av olje og gass. Men det han sa, som var litt provoserende, som mange ble litt irritert over, i fagbevegelsen og andre steder, for han sa det at vi må begynne å jobbe mer. Han sa vi jobber ikke nok her i landet, og det viste han noen tall og greier som overrasket veldig mange. Og han sa det at norsk økonomi er blitt reddet av at vi har fått så mye, en stor innvandring, har økt arbeidskraften så mye. Det er reddet at vi liksom har hatt en vekst. Men hvis man tok veksten og fordelte på antall folk som var sysselsatt, så hadde vi omtrent null vekst. Altså da hadde vi ikke skapt noen ting på 3 år i Norge, sa han. Og vi jobbet alt for lite, og han sa at vi jobbet til og med mindre enn grekerne. Og da var hele salen begynte liksom å bli svett, ikke sant? Her satt representanter for hele politiske Norge på første og andre rad, og vi andre som da satt utover i salen, vi tenkte liksom, hva som foregår liksom, at vi jobber ikke nok her. Og det er et ganske tøft budskap å få, og jeg tror han faktisk er rett. Så det var budskapet til norske folk, at hvis de ikke jobber mer, og hvis de ikke finner på å bli smartere, hvis de ikke bruker kapital på de riktige tingene, investerer i de riktige tingene, så kan det gå oss ille om noen titals år. Det er lenge til da. Ja, men likevel. Det han ikke sa, det var boligboble. Det turte han ikke si. Han var bare innom at lav rente kunne påvirke boligprisen og så videre, og det er jo riktig. Og han sa også noe som ikke har kommet frem noen steder. Han sa det at de hadde så stort handlingsrom i sentralbanken, Norges Bank, at de faktisk hadde handlingsrom opp og ned. For det har alltid vært snakk om å øke renten da. Han bommet hele tiden. De har ikke øket renten, og de kommer ikke til å gjøre det på lenge heller. Den såkalte rentebanen som vi økonomer snakker om, som viser hvordan renten skal gå fremover. Da er det tegnet som banen som går opp høyere og høyere rente, men den er blitt helt flat, ikke sant? Og han sa det at de hadde spillerom også nedover. Så han utelukket ikke at renten faktisk måtte settes ned. Fordi at man har et såkalt inflasjonsmål, og det betyr at inflasjonen, konsumprisene, skal stige med 2,5%. Men det er nå bare litt om 1%. Og da kunne man tenke seg at for å få mer fart på økonomien, få opp kostnadene og så videre, og få opp prisene opp til 2,5, så måtte man senke renten for å øke den økonomiske aktiviteten, ikke sant? Og det synes jeg var veldig morsomt han sa. Vi har spillerom opp og ned, sa han. Så det kan faktisk bli en rentesenkning. Men hovedbudskapet var at det blir ikke noen renteøkning på en stund. Nei. Men dette ned er jo et ganske nytt signal for han. Jeg hadde aldri hørt det før. At hvis man hadde, han sa da handlingsrom, men det betyr at man da også kunne tenke seg å bruke det handlingsrommet, vil jeg tro. Så han skremte oss litt og sa at vi måtte begynne å jobbe mer, og så sa han at bankene, og det er også et viktig poeng, han sa at bankene måtte belage seg på tøffere tider, de måtte ha større kapitalbuffer, de måtte tåle mer, og eierne måtte få lavere utbytter, og bankene skulle betale en egen særavgift som skulle komme på toppen av det vi kaller kapitalkrav, som er 9%, skulle komme på toppen der og gjøre det litt dyrere for bankene å drive bank, for vi ville ikke ha noe tull med norske banker sånn.